Det er ganske mange ting som blir sett på som såkalte jenteting, og det her blir med en gang litt sånn svagt og feminint, og da, så teit å gjøre de tingene der. Det synes jeg vi skal slutte med. Ja, hest av en eller annen grunn blir ikke sett på som en tøff ting ofte. Det sier jeg rart, fordi cowboyer, de drev med hest. De er tøffe. De er veldig tøffe. Jeg må innrømme at jeg faktisk var en hestegutt, til jeg innså at folk så på det som en sånn der... Seriøst? Sånn svak greie, så slutta jeg å bytte ut med bil. I dag så skal vi konkurrere om hvem av oss som den beste hestejenta. Jeg tror jeg kommer til å vinne. Med glans, med mindre du har drevet til hest i barndommen uten at jeg vet det. Alt kan skje. Ja, giri opp! Jeg håper ikke at vi skal ha så høye bommer. Nei, jeg håper ikke at vi skal løpe så fort på den heller. Det ser liksom så mye lettere ut enn det sikkert er. Men hva er det vi skal gjennom i dag da, Malin? Dere skal gjennom tre oppgaver. Først skal dere møkke stallen, sånn at de har en fin plass å sø på. Og så skal dere salte på hesten for å gjøre klart at dere rir. Og så skal dere gjennom en bane som er satt opp. Ja, og dette er rett og slett en konkurranse der du skal være dommer. Så dette kan jo bli spennende. Det er jo en pony der oppe, der, Lydia, som kanskje er bedre til deg. Ja, vi får se hva det blir til. Men vi kjører oppgave 1. Hva synes du? Det skal gå fort, men det skal gjøres plettfritt. Ja. Og det skal være så fint at dere kan se deg selv. Oi. Klar, ferdig, gå. Har du mokka bæsjbæra, Lydia? Egentlig ikke. Og jeg har brukt dassbørsten på min egen bæsj. Jeg har spist bæsj. Ja, det er sant. Så du har jo en ekspertise å komme her. Skal vi lage sånn fint sånn feng shui-mønster i sanda også? For en dritt jobb. Husk tisse. Hæ? Husk tisse. Er det her det? Er det alt det som er vått? Er det tis? Ja. Jeg sier meg ferdig. Sånn. Flott. Oh, shit. Jeg legde litt bæsj. Men ellers er det ganske bra. Har ikke du nok av bæsjen? Jeg har sikkert noe bæsj her, ja. Det håper jeg. Det var veldig mye bæsj, da. Ja. Please, finn en bæsj hos Stia nå. Fant du noen bæsj? Ja, det er bæsj. Fant du noen bæsj? Yes. Ja, jeg legde litt bæsj i hjørnet. Men ellers var det ganske bra. Og jeg synes den boksen her var den fineste. Yes! Bra jobba, Stian. Takk. Jeg er egentlig enig. Det blir veldig mye finere. Takk. Jeg tror det er skjorta som gjør det. Ja. At man får den bondevibben. Jeg burde også ha på meg utatt skjorte. Ja. Mm. Men det er flere konkurranser. Det er det. Alt kan skje. Nå skal du gjøre klart territori. Ja. Først skal du børste hu, og så skal du på metalen, og så hodagen. Ok. Salina. Nå skal du bli så fjong. Altså, jeg har gjort dette ganske mye. Jeg tok, på farmen så bestemte jeg for at jeg skulle bare henge med hestene. Du kan godt ta i litt når du børster av halsen og ryggen. Altså, nå står jeg liksom mellom hesten og veggen her. Hvis hun bare legger seg litt til venstre, da er jeg flat som en pannekak. Ja, det er tøff sveis på han, altså. Vi har ganske likt hår, altså, hvis du kjenner deg. Det er helt likt. Så skal du på messalen. Okay. Her har jo Stian en stor fordel, for han er så lang. Okay. Sånn. Og foran er der. Og da tipper jeg at det her er bak. Nå er det en feil vei. Nei. Det er ikke bare, ass. Okay. Sånn. Lenger fram. Lenger fram. Hvordan er det dette funker? Skal dette være bakerst? Det er jo ikke veldig lett å forstå hva som er opp og hva som er ned. Sånn. Men det skal andre veien, for denne skal være foran. Mm. Og så... Oi! Gap opp! Der! Du er flink!
Nå fikk du det under hakene. Ja, det gjorde jeg gitt. Oi, javling! Ja! Hæ? Ok, du bare smukka de sammen, ja. Ferdig, da. Yay! Og Stian, han gjorde det egentlig ganske bra. Han gjorde det kjappere enn Lydia. Og han var kanskje litt flinkere, selv om han tok sand feil vei. Vi skal jo ri ei løype som Malin har satt opp for oss. Men før det så har vi fått lov til å få hver vår lille runde med hesten for å på en måte bli kjent litt grann, og se om vi klarer å styre den først. Bli kompiser, liksom? Ja, beste mening. Det blir veldig spennende. Ja. Jeg tror at første utfordringen min blir å bare komme seg opp. Kan jeg ikke holde her? Kan jeg seriøst holde henne i mannen? Ja. Får ikke vondt? Nei. Forsøk. 1, 2, 3. Se her, ja. Og gå! Og så klem. Klem med skjenken. Gå! Iha! I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. Å, satan! Jeg hoppet jo! Det går ikke. Å, rett! Å, fuck! Det går ikke. Hold! Det var elegant. Rett foran kamera. Jeg er nervøs. Jeg håper Stian gjør det dårligere enn meg. Egentlig så mistet jeg litt mer mot etter å ha prøvd. Når det hoppet sånn opp og ned, så ser jeg litt for flyg av. Det ser så lett ut. Folk bare ser elegant ut. Malin så ut som hun bare satt helt rett. Så kommer jeg med en sprettball. Så nå er jeg veldig spent på å se hvordan Stian gjør det. Hva føler du nå? Det er jo et massivt dyr. Det er sjukt at den bare gjør som han sier. Det er helt vanvittig. Litt da. Den gjør litt som han sier. Howdy ho! Jeg skjønner hva du mener, ass. Det føles som han detter av, liksom. Okay. Jeg har jo en pung å tenke på. Ja, det gjør faktisk ganske vondt i pungen. At det er flere følelser i klitoris. Ja, men der er det jo en deilig følelse. Med pungen så er det ikke en deilig følelse. Da har vi kommet til oppgave nummer 3. Jeg har laget en bane. Og start er den bommen som ligger der. Så skal dere slalom, og så over bommen der. Og så rundt den sirkelen der, og så over bommen igjen. Ja. Jeg tror jeg skjønte det. Ja. Det var... Nå skal du begynne, så da kan jeg se. Jeg gjør det her for mine forfedre. Skal bare ete litt først. Gå! Da er vi i gang. Jeg fikk den til å begynne å ri. Det er nødt til å begynne å gå. Det er jo en start. Bra! Altså, hun gjør det jo perfekt. Dette er litt irriterende. Nå ble jeg... Det er ikke sikkert at jeg klarer å... Dette er jo helt nydelig gjennomført. Fuck! Nå er jeg ikke høy på pæra. Det er ikke sikkert jeg vinner her. Jeg synes det gikk bra. Jeg har en god følelse. Er du klar? Ja, jeg er klar. Klar, ferdig, gå! Over her, Salina. Nei. Ja, eller bra, Stian. Du var rett. Oi, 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 oi. Rundt pinnen, ja. Ja, det her går jo alt for bra. Det er jevnt, tror jeg. Nå har jo Stian sett at man kanskje ikke burde avslutte litt trav til slutt. Å nei, jeg kommer midt på avslutningspinnen. Det er dumt.
Midt på skitten. Yeah! Den ene tingen jeg bommet på. Dette blir jevnt. Altså, nå vet ikke jeg helt hva Malin bedømte etter 100%. Altså, vi begge gjorde jo løypa veldig bra. Hvis jeg vinner, Lydia, ja, så går prisen 100% til meg. Jeg trodde jeg skulle si til hesten der nå. Er du klar for resultatet, Stian? Ja, ja, jeg er klar. Ja, nå er de ferdig, og de var veldig jevn. Begge to gjorde egentlig ganske bra. Jeg synes at Lydia hadde litt bedre stil, synes jeg. Da har vi kommet til sannhetens time. Ja. Dere var veldig jevn hele veien. Men det er jo en som har tatt litt ting litt fortere, som ikke har gjort så mye feil. Og den personen er Lydia. Seriøst? Nei! Fittast, den så jeg ikke komme. Jeg trodde virkelig at det var Stian som vant i dag. På grunn av den siste påla? Ja, vi kan jo alle være enige om at dette er jo mye tøffere enn kanskje mange tror. Og hvis du har flere ting som du føler at blir stemplet som jenteting, som du vil fjerne dette stigmaet på, så er det bare å kommentere under det andre ting vi skal teste. Husk å abonner! Thank you.